Thomas Campbrock the King her. Velkommen til luke 2 av kalenderen. Da skal jeg synge. Kan dere prøve å gjette hva jeg skal synge? Vi skal komme litt bort her. Så har det noe med det å gjøre. Svaret, det får dere snart. Når jeg sier snurr film, så kommer luke 2 av kalenderen. Snurr film. Hey, hey, though.